Nå skal vi se på kontraksjon i en skjelettmuskel. Som jeg nevnte i introduksjonsfilmen til musklene, så utfører muskelcellene sine oppgaver ved at de utvikler kraft. Og de utvikler kraft ved å kontrahere, som betyr å trekke seg sammen. Vi skal nå se på en dynamisk eller isoton muskelkontraksjon i en skjelettmuskel, altså en kontraksjon hvor muskelen trekker seg sammen, slik at muskulaturen forkortes, som fører til en bevegelse. Her ser vi en skjelettmuskel med sarkoma og myofilamentene. Husker du hvilke myofilamenter vi har i skjelettmusklene? Det var aktinfilamenter, som er forankret til hver sin Z-skive, og myosinfilamentene, som er i midten mellom aktinfilamentene. Som dere ser, så er det lite, men litt overlapp mellom myofilamentene i en avslappet muskel, og de er nå ikke bundet til hverandre. Så nå skal vi ta kontraksjon steg for steg. Før en kontraksjon så vil myosinfilamentene motta energi ved at de binder til adenosintrifosfat, som vi forkorter til ATP, som er en kjemisk forbindelse. Det som skjer da er at ATP vil spaltes, altså deles opp i mindre deler, og når ATP spaltes, så vil det frigjøres energi som blir overført til myosinfilamentene. Myosinfilamentene er da klar til å binde seg til aktinfilamentene. Og det skal jeg nå tegne. Her ser vi da Z-skivene på siden. Så har vi aktinfilamentene her på hver side, og myosinfilamentene i midten. ATP bindes til myosinfilamentene, og da vil ATP spaltes. Energi vil frigjøres, som overføres til myosinfilamentene. Og myosinfilamentene er nå klar til å binde seg til aktinfilamentene. Da skal vi ta for oss steg 2. Myosinfilamentene er altså klar til å binde seg til aktinfilamentene, men det kan de ikke, fordi det setter andre proteinmolekyler på bindingsstedet til aktinfilamentene. Og de her proteinmolekylene de tar da og blokkerer og forhindrer bindingen mellom aktin- og myosinfilamentene. Så i steg 2 så kommer det et aksjonspotensial til muskelen, altså en nerveimpuls, som fører til at det frigjøres kalsiumioner fra det sarkoplasmatiske retikkelet. De her kalsiumionene vil binde seg til de proteinmolekylene som sitter på bindingsstedet til aktinfilamentene, og de vil ta dem med seg bort, og dermed kan myosinfilamentene binde seg til aktinfilamentene. Så hvis vi tegner det her, så har vi igjen da Z-skivene på hver sin side. Vi har aktinfilamentene som sitter fast i dem, og myosinfilamentene i midten. Vi ser at det kommer kalsiumioner inn i cella, som fester seg til proteinmolekylene som sitter på bindingsstedet til aktinfilamentene, og tar dem med seg bort. Så nå kan altså myosinfilamentene binde seg til aktinfilamentene. Og det gjør de. Og myosinfilamentene vil da trekke aktinfilamentene mot midten. Muskelen vil da trekke seg sammen og forkortes, og det skjer en bevegelse. Og her ser vi nettopp det her. Til venstre så ser vi en avslappet muskel, hvor myofilamentene ikke overlapper særlig, mens til høyre er myofilamentene bundet til hverandre, og myosinfilamentene trekker aktinfilamentene mot midten. De enkelte myofilamentene blir ikke kortere, men sarkomeren forkortes fordi at myofilamentene forskyves i forhold til hverandre og overlapper mer. Når det kommer et nytt ATP inn til cella, så vil myofilamentene slippe taket i hverandre, og dersom det er nok kalsiumioner, vil hele denne prosessen gjenta seg. Det er altså ATP og økt konsentrasjon av kalsiumioner rundt myofilamentene som setter i gang kontraksjonen. Frigjøringen av kalsiumioner stopper opp når aksjonspotensialet er over, så når kalsiumionene blir bort, vil ikke myofilamentene gripe tak i hverandre igjen, og muskelen vil igjen bli slapp.